Her ser du en lysskinne som skal være midt i spileveggen. Lysskinnen skal terminere her oppe. Og her har jeg da klart å trekke en tråd gjennom et sånn rør, et sånn K-rør som er der. Det røret terminerer da inni dette skapet her. Og det jeg har rett og slett gjort er at jeg har tatt en støvsuger, sånn type. Og så har jeg bare holdt den inntil her og satt på full sug. Og så har jeg rett og slett stappet av denne hyssingen inn i andre enden. Da har jeg teipet på selve lederen på tråden, og nå skal jeg da trekke den tråden gjennom det hullet i taket her, og tilbake til skapet på andre siden.